Hadi gönder. Everybody wanna make millions, but not everybody been working. Everybody know they got brilliance, but not everybody been searching. Everybody rap about money and hoes, but they got neither. Everybody knows, always been keeping it real. Every time that I spit in the flow, I've been going to get it, they not gonna forget it. I've been going up, they've been staying afloat. My music been personal, telling my stories. I'm telling the truth, and my life been exposed. Talking to fans that we in it together. I'm never gonna turn even under the pressure. I'm keeping it true to myself. Don't matter to me if the curtains are open or closed. That's all about it. Det er så veldig mye i dag. 30 cent, fresh skala. Dipper bare sånn grottoto. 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 Og da skjønner jeg ikke greia di, det er varmt i hodet. Kommer det grottoto. Da. Da. Jeg kommer helt ærlig hatt. Det er bare masse pudder. Kjører av tølke og ski, noen fut. Bare kjører på, ass. Helt ærlig, ass. Ba. Mye sånn det. Break open the doors. Åh. I'm suddenly aware of death. I saw my life with nothing left. I'm holding the bones. My lover's baby looks at me. The ocean's in her eyes reminding me. Det er søndag, det er andre, eller påsken har egentlig ikke begynt, men vi har noe i hvert fall fri. Så, det var nice. Nå er vi ute og kjører ski, frottkjølke, litt av hvert. Sykt nice. Skal vi en tur på fjellet etterpå, hvis vi gir. Skal grille litt pølse, og så. Litt backflip kanskje. Skal fylle med backflip. Du, men... Måste skien i lufta. Nei. Begynner å bli litt våt snø, da. Jag släpper bara dunder, shout out till kranen. Jag skickar minst 50 sen jag loggar ut för dagen. Jag sover nästan aldrig, missar ingen krona. Pressen den är hög, Benim kan inte förlora. Det handlar bara om timing, get money, stay shining. Så som luren ringer, jag behöver ingen signing. Jag springer runt i trakten från hörn till hörn. Jag har vitt, jag har brunt, men det luktar bara grönt. Väktarna de klagar, det stinker hela klubben. Du hittar mig vid toan, jag delar ut mitt nummer. Jag skiter i din hunger, det handlar om produkten. Du vet jag är i huset så fort du känner lukten. Behöver ingen brud, jag kan japp för en röding. Om jag lightar min ezi då det är marknadsföring. Shu bedek, bedek hashish ba'ad. Shuf hada, hada kashmir ba'ad. Du kan inte vara i trakten min om du inte är härifrån, härifrån. Klart att jag får paranoia varje gång jag taggar härifrån, härifrån. Ja, on the way up in the mountains with the Racer Scooters, Skido! Fy faen, det er idyllisk. Vi snakkes oppe i toppen her en plass. Litt djupt ned. Bare litt djupt ned. Hvis vi kommer oss opp uten at det er snø i skoen, så er det noe sykt rart. A few inches later. Å gud, det er bratt her. Ja, kanskje like greit. Jeg synes vi har gått en mil, men vi har gått 200 meter. Ok, litt mer. Jeg tror det er brått, ass. Brått.
Bare 6 mil igjen. Ah, 300 meter fra toppen. Da får vi skal starte. Så det er nice. Nice! With some racer scooters. Kaks det der. Du kaks det der. Nå legg deg der. Det var for låren. Holy shit. Nå. Pause. Fett. To meter. Oi. Åh. Oppe. Nei, men da kjører vi ned igjen da. Åja, du har tenkt å gå litt høyere. One eternity later. 40%. Ja, ja. Det har vært gøy da. Jeg har lyst til å bare fra ned for å se. Det har vært gøy da. Men skal vi kjøre litt ned først, og så her inn til høyre. Ok gutta, da vi klar. Åh, femmøring! Ok. Nei, jeg skal kjøre uten briller. Ja. All the second stage tanks now pressurized, 35 seconds and counting. Huh? Astronauts report it feels good, T-minus 25 seconds. Uh-huh. 20 seconds and counting. T-minus 15 seconds, guidance is internal. 'Cause it's way too late to be an option. Late to be an option. What? 'Cause this is how the whole mess started. I was nothing but a kid reaching up for the stars, trying to get a little piece of the knowledge. I would stargaze at all the constellations, so amazed that I lost my faith. And I would concentrate and calculate, trying to figure out how all the stars were made. But still, I never found an answer to question me, and never saw the proof to convince them. And now I'm just so lost, ain't nobody in the whole world that could give me. Styringen på. Kom igjen, Kristian! Kjør det!
Emil! How dare you? How dare you? Oj! Begynner å bli sliten. Snart lede. Og vi er snyatt. Se på oss. Ny bjør da. Olle. Olle. Jeg håper ingen av lommene er åpne i sekket da. Oi. Egentlig gøy. Nei, jeg tror ikke heller. Så var det bare å begynne å gå litt igjen da. Jeg fikk lørdagsløs i går. Han får gå. Skjønner ikke hvordan vi gadd å gå opp. Jeg synes det var dyrt artig. Det var helt annet. Alle, det er jo ikke noe brøyteplog, da. Det der er kruser. Kan det her bremse? Å, det her! Det fine med at han kjører først, er at vi får kjøre i sporet, Hannes. Ja. Det er rett og slett å gå og ha den ned i bakken. Bare pass på, du. Gjør! Jeg kåla det! Åh, så kjører jeg med. Mørkt. Swim to swim, swim! Jeg må være den av de beste turene. Gladdy. Stig! Skal jeg prøve å åpne? Ja. Da har jeg gjort det. Oi! Ferdig, ferdig. Du er jo så sliten at det faller med lov når du kommer inn. Ja, det er også. Fint tur, fint tur, fint tur. Nei, det er 6 minutter på deg minnekortet igjen, så nå får vi ikke filme mer, så. Bye bye. Du må kanskje klemme inn noe. Sånn. Skull. Ferdig snakket litt. Tygg med litt is. Nå blir det tygg med milkshake. Serger oss ned her. Spiller litt grann. Steep eller noe sånt. Gå inn på Steep, og så er vi i gang. Hei da. Tipper vi bare avslutter vloggen her, og så sier vi bare tusen takk for at du så på. Legg igjen en kommentar. Ja, og så hva skal vi filme i neste video. Bye!